representing Basta, tror jeg. Påfugl. Jeg er en påfugl. Ja, men jeg vil jo være russ sammen med de andre vennene mine. Nei, nei, men det blir jo enkelt ennå, føler jeg. Min egen? Nei. Nei da, nei, jeg tuller. Halla, jeg heter Matoma. Hei, jeg heter Emma Steinbakken. Og vi har en låt sammen som heter Wow. Og i dag så skal vi gjøre en liten lek. Would you rather? Kjør. Åh, enkelt. Lage musikk med andre. Nei, det er helt klart. Oi. Nei, men det blir jo enkelt ennå, føler jeg. Ja. Ett år i karantene. Nei, nei. Ett år på reisepunkt. Nei, jeg hadde sagt karantene, for det... Ja, så lenge jeg har kjæresten min Maren med meg i karantene. Hvis jeg er alene, sånn isolert, ja, det går da ikke. Er det jo ett år på reisefot. Sommer i Norge. Ja, det vil jeg si. Og vinter i syden. Hvor i syden da? Spain? Ja. Tilbake. Jeg vil jo ikke gå glipp av noe. Nei, det er et godt svar. Men kan man komme seg tilbake til utgangspunktet? Ja. Ja, da vil jeg si reise frem i tid. Reise frem i tid, ja. For da kan du gjøre noen nice moves. Ja, ja, ja. Enig. Altså, nå har jeg spilt liksom én konsert hvor det var sånn, jeg vet ikke, 15 000 stykker. Men utenom det, så på veldig liksom, små venues. Men jeg synes kanskje det er det morsomste. Morsomst. Ja, men hva velger du? Intim? Intimkonsert. Ok, du gjør det? Mm-hmm. Ja. Men jeg vet ikke om det passer deg for din type... Nei, ja, men du vet, jeg har spilt alt mulig. Jeg har vært på Nobel fredspriskonsert og spilt piano. Og jeg... Oi, wow! Jeg er ikke bare sånn tjukko-tjukko, altså. Men jeg må jo si det at det er jo gøyest å spille på store festivaler, da. Sånn energimessig for min del. Men jeg skjønner jo hva du mener med det intime. Vanskelig spørsmål. Den sier jeg pass på, altså. Jeg vil si kun jobb i studio. Jeg har hatt min share of live moments. Ikke jeg. Så jeg velger live, tror jeg. Jeg ville jo ikke fått min favorittartist til å gjøre det. Det er en annen greie hvis de gjør det fordi de vil. Så da kanskje hadde jeg coveret min favorittartist. Cezinando, eller Karpe, kanskje? Få min favorittartist til å gjøre min låt. Ja, men det er fordi du har spurt om det. Ja. De vil jo egentlig ikke. Ja, tenk om det er i bryllupet mitt eller noe very, very special, da. Ja. Ja. Ja, men de vil ikke. Jo, de vil jo det. Det er klart de vil det. Nå må jeg si Jay-Z. Oi, det er kult. Ja. All thing back, Jay-Z. Boom! Og så hadde vi hatt hologram av Biggie i bryllupet mitt. Det hadde vært legendary, ass. Men hvordan skulle du ha tolka en Karpe-låt? Altså, jeg sang en Karpe-låt i 7. klasse på avslutningen. Gjorde du det? Ja. Så det fikste jeg. Det var den der Maria Mena å synge på. Egentlig. Den har jeg ikke hørt. Husker. Jo. Nei, hva heter den? Den er gammel. Påfugl heter den. Påfugl? Mm. Jeg er en påfugl. Veldig fin. Ja. Heter den det? Den der du synger. Jeg vil jo ha et vitnemål, men kanskje ikke bare på ett år, på en måte. Kanskje jeg trenger litt mer tid. Men jeg vil jo være russ sammen med de andre vennene mine. Det er good answer. Så det er begge, ass. Ikke gå glipp av russetiden. Nei, det kan være russ, liksom. Ja. Jeg vet til og med hva jeg skal ha på russkort. Jeg hadde Tom the Don. Nei. Og så hadde jeg, på telefonnummer, så hadde jeg... Mora du! Nei, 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 jeg hadde... Du fi... Nei, vet du. Du finner meg i flisa. Nei. På telefon så hadde jeg... Hva var det jeg hadde? Representing Basta, tror jeg. Og så sto det helt underst. Girls used to diss me, now they write letters because they miss me. Vil dere se hvilke bilder jeg skal på russkortet? Bilde? Ja, jeg har det her nå. Ja. Du får lov å filme det, det er helt sinnssykt lettest. Ja. Er det sånn? Jeg hadde sånn, ja. Det er helt forferdelig. Nei, jeg skal ha noe mye verre enn det. Jeg har familie i Brumunddal.
Oh, ja. Det er ikke så langt fra... Nei, det er ikke så langt. Nei, det er jo i høgget det. Steinkast. Ja, og der heter det jo Steinbakken. Og jeg hadde en tid hvor jeg hadde sidecut. Anbefaler ingen å ta det. Oi. Det var jo en fin pose da, i hvert fall. Altså, jeg var jo så sassy, det er faen ikke mulig. Og så står jeg ved det Steinbakken-skiltet da. Ja, det blir jo ikke verre enn det her. Nei, du var jo søt da. Jeg var ikke søt. Jo da. Jeg var overhovedet ikke søt. Også... Hvor gammel var du der da? Jeg var kanskje 12. Ja, det er jo enkelt. Andres. Min egen. Nei da, nei, jeg tuller. Men nå produserer jeg veldig mye da, så jeg lager mye musikk som er bra da. Ja, jeg lager bare dritt, så jeg vil ikke høre på det. Nei, jeg vil påstå å si andres, ja.